Jeg heter Alexandra, og jeg er en av de 5 papirkonservatorene i seksjon konservering på Nasjonalmuseet. De siste par årene har vi brukt mye tid på å klargjøre verk til den nye samlingsutstillingen, og ikke minst til det store flytteprosjektet ned til i det nye Nasjonalmuseet. Nasjonalmuseets samling av verk på papir inkluderer over 350.000 verk. Skisser, tegninger, arkitekturtegninger, skissebøker, grafikk, og en større samling fotografier. Hovedoppgaven vår, foruten å konservere og restaurere kunstverk, er å bremse nedbrytning, unngå videre skade og begrense nedbrytningsfaktorer som lys og fuktighet. Dette kaller vi preventiv eller forebyggende konservering. Svært ofte er skade på kunstverk på papir forårsaket av uegnet montering, uegnede sekundære materialer og kanskje velmenende forsøk på reparasjoner med for eksempel teip. Folk lurer på hvordan de best kan ta vare på verdifulle ting de har hjemme. Ting de sparer på, brev, fotografier, ting av affeksjonsverdi og kunst som de samler på. Her tror jeg vi har noen representative eksempler på hva som finner seg hjemme hos folk. Dette er typiske monteringer og syreholdige forstykker, teip, mye misfarging. Dette er et for meg nærmest utømmelig tema, og det skal jeg prøve å gå veldig kjapt igjennom her fra kjøkkenet mitt. Papir er et hygroskopisk materiale. Det vil si at det reagerer lett på fuktighet ved å absorbere fukt, fibrene sveller, papiret øker i dimensjon, og når det tørker trekker det seg sammen igjen. Hyppige slike sykluser, eller fluktuasjon i relativ fuktighet i omgivelsene, særlig der papiret er hindret i å bevege seg fritt, vil det resultere i det vi kaller strukturelle deformasjoner, og kan ses som bukler på papiret. Finner du bunk på noe du ikke vil kaste, er første bud å isolere dette fra andre ting for å unngå kontaminering. Hvis papiret føles rått og muggen er tydelig sort og opphevet, så er den aktiv, og utgjør også en helsefare. Papiret må tørke før man kan gjøre noe mer. Et eksempel på et svært muggskadet verk. Hvis dette får ligge i ideelle forhold for mugg, så vil det begynne å vokse her igjen. Man bør bruke hansker og en filtermaske som det står PP3 på. Det betyr at den filtrerer muggsporer. Framfor alt er det hyppige variasjoner og langtidsoppbevaring i høy fuktighet man bør unngå. Papir er et lysømfintlig materiale og kan gulne. En del pigmenter og fargestoffer kan falme ved langvarig lyseksponering. Farger som falmer og papir som gulner har en alvorlig innvirkning på hvordan for eksempel et bilde oppleves. Her har vi en klassisk bunke med gamle papirer som sikkert også finnes i de tusen hjem. Her ser du de eksponerte kantene. Og når jeg fjerner den, så ser vi at den egentlig er av farget blått papir. Papir har en overflate som lett fanger støv, skitt og forurensning fra luften. Støv binder både forurensning, fuktighet og muggsporer. Dette akselererer nedbrytning av papiret og skaper misfarging. Det kan derfor være lurt å for eksempel ta en runde med støvsugeren i bokhylla innimellom. I museumsverden kalles dette for good housekeeping på godt norsk. Vi bør også fjerne brune og sure konvolutter, omslag, esker, og bruke syrefrie, stabile arkivmaterialer. Disse materialene bør være syrefrie over tid, og ikke bare når du kjøper dem. Så sikre deg at de er av gode materialer. Har du kunst som du ønsker å ta ekstra godt vare på, kanskje på veggen, kan det lønne seg å bruke noen ekstra kroner på profesjonell montering og innramming. Sørge for en ordentlig passepartout eller avstandslist, slik at verket ikke ligger i direkte kontakt med glasset. Sikre at rammen er stabil og tett, så det ikke kommer forurensning og slike ting inn. Og bruke et godt glass som filtrerer UV, og velge en opphengsvegg som ikke står i direkte sollys. Selvklebende teip i alle dens varianter er en velkjent mare for papirkonservatorer. Den består av et bæremateriale og lim. Limet kan trekkes inn og absorberes av fibrene over tid og gi stygg misfarging i papiret. Når man skal prøve å fjerne teip selv, så risikerer man å lage rifter, rive av overflaten,
man gjør egentlig skaden verre. Den her kan bli en skikkelig utfordring å få fjernet fra denne monteringen på en sikker måte. Det bør gjøres på riktig måte, og jeg anbefaler derfor at hvis man har noe teip på et kunstverk eller lignende, at man tar kontakt med en kvalifisert konservator. Men det er jo ting du kan gjøre fint selv, som å fjerne binderser og stifter, splittbinderser, som veldig ofte befinner seg blant arkivmaterialet vi har hjemme. Det er veldig fort gjort å sette på en binders, men over tid så kan disse ruste og skade papiret. Og så vil jeg anbefale, da, hvis du sitter inne med noen spørsmål om hvordan du kan behandle dine kunstverk, dine samlinger hjemme, på best mulig måte, ring en konservator, en kvalifisert konservator, og rådfør deg. Det er som regel gratis.